Lev lenge og vel. Litt sånn, ja. Star Trek, yay! Det jo et yndlingstema for meg. Og som du ser her, så det jo et Star Trek-spill som ligger på menyen. Velkommen til Brettspillene Takas. Jeg skal i dag ta for meg brettspillet Star Trek 5-year mission fra Mayfair Games. Dette er et samarbeidsspill med... Hæ? Original og Next Generation samtidig. Hæ? Hello! I dette tegnspillet så kan du ta for deg rollene til enten originalbesetninger fra originalserien, eller du kan snu sånn og spille Next Generation. På baksiden her så er det altså Picard og Kirk. Så til å begynne med så står det at du skal spille med enten det ene eller andre laget selvfølgelig sammen, og så spiller du med 1, 2, 3, 4, for det er sånn nummererte brikker som forteller hva som er anbefalt å spille med. For det, hver person i serien har sin egenskap, en unik egenskap, som hjelper alle spillere på en viss måte. Og til og med kapteinen, Kirk og Picard, har forskjellige egenskaper fra hverandre, så du kan velge der. Etter hvert så kan du mixe og matche og kjøre Picard i originalskipet sammen med Spock, for eksempel. Men akkurat nå så kjører vi gammel serie. Hver spiller har 5 terninger disponibelt, og det er om å komme gjennom disse bunkene. Blå larm, gul larm og rød larm, uten å ha for mange failed missions, altså alarmer som du ikke klarer å håndtere. Og det er sånn du vinner. Spillet er kjempelett. Du tar rett kort i slutten din, kan velge blå, gul eller rød, avhengig av hvor mye skade det kommer på Enterprise. Hvis Enterprise har kommet så høyt opp, så har du ikke lov til å velge blå lenger, så det er ganske greit merke her. Men akkurat nå, så velger jeg å trekke en blå alert. Her begynner alltid et mission eller en alarm. Sånn, og så kan jeg ta min tur til terninger. Det har jeg tilgjengelig. Oi, ja, det vet jeg ikke hva jeg har, men jeg jukser litt. Nå skal jeg prøve å delegere disse terningene på disse kortene. Se her, så må jeg ha 5 eller høyere for å klare det. Og her må jeg ha rød, 2 eller lavere, eller en 3 nøyaktig på blå. Jeg har ingenting akkurat nå. Men, her står det da, på min... Oi, feil kapte. En gang per tur skal jeg trille om alle mine terninger i én farge. Så jeg tar det i blå. Det hjelper meg ingenting. Ok, dette var en skikkelig dårlig runde, men hvis ellers så hadde jeg kunnet gjort sånn. 5. Kunne lagt den opp på kortet der, og fullført det oppdraget sånn. Hvis det kommer et fjerde oppdrag, så feiler det øverste her. Og hvis det kommer 5 feil, så er det ut av spillet. Og de gule lammene er litt vanskeligere, og røde lammene er verst, men her har du det som gir poeng i spillet. Du ønsker å oppnå en viss antall poeng, avhengig av hvilken vanskelighetsgrad du velger. Og du spiller slutter bare når du har tapt. Hei. Vi har gått til programmet for å bringe den spesielle begivenheten her. Jeg har nettopp vært i Essen, og da var det Spiel 2015. Det er da verdens største brettspillmesse og spill generelt sett. Men i denne ledning så må du gjøre litt spesielt, om ikke det? Ikke nok med at jeg har vært i Essen, men dette er episode nummer 200. Og i denne ledning, da er det konkurransetid. Er det ikke vel? Du kan stikke av med den norske utgaven av Settlers of Catan. Ok, de har riktig nok skiftet den til Catan, men ikke helt i Norge enda. Spørsmålet nå er, hvor mange spill fikk jeg med meg ifra Essen? Det gjelder både utvidelser og fulle spill, og kjøpt eller ikke kjøpt. Hvor mange spill fikk jeg med meg? Den som kommer nærmest svaret, vil vinne. Og hvis det er flere, så blir det tilfellig trekning mellom de da. Men, bare stikk inn på denne linken her nede, og så deltar du, og så ser du bare lykke til. Ok, tilbake til det vanlige programmet her. Five Mission er et enkelt spill. Det funker for, altså det står 3-7 spillere, men du kan jo spille én spiller og bare spille med flere kapteiner, så jeg ser ikke problemer med det. Jeg prøver det, det funker fett. Altså, det er ingen hemmeligheter for hverandre, det er... Ja. Så fra én spiller til 7. Spillet er kjapt. Det er litt mye venting mellom din tur hvis det er 7 spillere, men det funker likevel helt greit. Det er liksom trekket kort, sånn. Og så prøver jeg som står der. Men, dessverre en liten twist. Noen kort, sånn som dette, sier at det er Prime Directive. Hvis jeg fullfører et annet mission før et Prime Directive mission, så feiler vi missionene, altså Prime Directive. Så nå er det 2 Prime Directive missions ute. Hvis jeg tar den, som ikke er det, som feiler begge to, så nei, det kan vi ikke gjøre. Og så kommer det selvfølgelig kort igjen, skal vi se, ah, perfekt. Denne sier da, om 10 er ute, så feiler du det missionet.
Så, akkurat nå må vi først fullføre det og de andre Prime Directive missionene, og så kan vi gå på det Time missionene, hvis ikke så feiler vi. Og sånn, ah! Og så kommer det kort som sier at, ok, det ikke lov til å kommunisere med hverandre. Og da det sånn, du har lyst til å peke, du har lyst til å rope, nei, ikke gjør det, men du har ikke lov. Det noen små ting som gjør spillet veldig underholdende å spille, og bare kose egentlig. Så, Fire Mission, jeg ble veldig overrasket over at det egentlig, jeg hadde ikke trodd det skulle være et bra spill, men det faktisk, det ganske underholdende, og temaet funker helt greit, selv om det litt påklistret, så synes jeg temaet der til stede med disse alarmene, og jeg sjelden jeg leser et bilde egentlig, det liksom, bare husker å lese teksten, og så gjør det som står der, og det. Ja, jeg positivt overrasket, rett og slett. Fire Mission fra Mayfair Games. Dette håper jeg blir tilgjengelig på Games.no, så sjekk ut der om du kan se det, og hvis ikke så kommer sikkert andre Star Trek-spill som passer i samme kategori. Ok, takk for at du så på. Jeg håper at du har fått et inntrykk av spillet som vet om du liker eller ikke, og jeg håper å se det i neste episode av Brettspill med Takas. Vi snakkes!